President, jeg la merke til at representanten Nybakk påberopte en av eidsvollsmennene, nemlig Christian Magnus Falsens ord om odelsloven. Så kan jeg kanskje si at det er dristig å føre ham inn som sannhetsvitne, ja egentlig generelt når det gjelder grunnlovsendringer. Fordi han som kjent senere, da han satt på Stortinget, fremmet ikke mindre enn over 20 grunnlovsendringsforslag, fordi han anså sin deltakelse på riksforsamlingen på Eidsvoll for å være en misforstått ungdomssynd. Og hans endringsforslag gikk stort sett ut på å avskaffe de særlige rettighetene som var skrevet inn i Grunnloven opprinnelig. Det gjenstår litt markarbeid for å se hva han i sine senere år mente om odelsretten. Han ble så upopulær at han til slutt avrundet sin politiske karriere som amtmann i Bergen, hvor han da nedla forbud mot å feire 17. mai. Så til det alvorlige i dette, eller seriøse poenget. Det må jo være tankekors, for dem med sosialdemokratisk sinnelag, at man stiller opp overfor en også anakronistisk rettsinstitusjon som grunnleggende sett går ut på å behandle overgangen av eiendom ut fra blodsbånd og ut fra privilegier og ut fra samfunnet slik det tilfeldigvis ble lagt. Det er en merkelig form for konservatisme som faktisk motvirker den alminnelige utviklingen vi har i samfunnet i retning av spredning av eiendomsrett. Det at mennesker kan arbeide seg frem til eiendom og etterspørre den og få realisert sine drømmer. Og så er det også fremhevet nærmest som et argument for odelsloven at det også sikrer en nærhet mellom drivere og eiere. Sannheten er at det utvikler seg et forpaktnings- og bortleiersystem som gjør at det er avstand mellom de som står som skjøtehjemmelshavere og de som driver gården som enhet. Ja, vi har til og med sett, for de som måtte tro at dette er en spesial beskyttelsesordning for bygdene, så har vi jo sett at det har kommet velsituerte vestkantfamilier og løst slektsgården på odel, hvor de til og med ved første gangs besøk av denne odelsgården har måttet be lokale bygdefolk om å peke ut riktig vei til eiendommen, som de da altså skulle fortrenge forpakterne bort fra. Og da kan man spørre, har man da truffet blink ut fra et ønske om sosial utjevning og spredning av eiendomsretten? Og da har jeg også en bemerkning til saksordfører. Jeg skal vel overlate til folk å tenke hva de vil om hans henvisning til germanske rettsinstitutter og Blut und Boden. Jeg synes det er ganske spesielt at vi i 2010 skal stå og argumentere for ordninger som gir folk privilegier ut fra deres hvilke slektskapsforhold de har, og hvilken arverekke de har i familien. Men jeg må også peke på at Senterpartiet inngår altså i en regjering som i det daglige motvirker folks sparing, som straffer det å skaffe seg eiendom, som nå har sendt ut endringer i ligningsgrunnlaget, som skal legge grunnlaget for en helt annen beskatning av vanlige folks hjem. Og da vil jeg spørre Senterpartiets representant, som også kommer etter meg, hvordan passer dette med Senterpartiets lovprisning av selveierdemokratiet, når man er med i en regjering som i det daglige altså gjør det vanskeligere for folk å legge seg opp kapital? Og så er det jo slik, vi kan jo være noen av oss litt mer frihetlig orientert, andre kan være mer reguleringsmessig orientert. Men det er jo ikke sånn at man ved å oppheve odelsloven gir fra seg styringsmuligheter for de som måtte ønske det. Vi har altså konsesjonslov, som ikke er skrevet inn i Grunnloven og lar seg endre med de endrede politiske flertall i denne sal. Man har takstbestemmelser for de som er store tilhengere av det. Så det er jo ikke noe sånn liberalt frislepp vi diskuterer i dag, ved å kanskje frigjøre oss fra denne anakronismen som odelsloven i dag representerer til moderne samfunn. Og jeg viser også til hvilken skade odelsinstituttet har gjort ved å undergrave realkreditten på landsbygda, fordi en løsningsrett alltid vil ligge som en risiko for de som vurderer å yte lån til jordbrukseiendom. Og dette er jo dokumentert fra vitenskapelig hold, det som tidligere het Landbruksskolen på Ås, som i dag heter Universitet for
miljø og biovitenskap. Der er det et høyst livskraftig økonomisk miljø som har nettopp interessert seg for hva undergravningen av realkredittene har ført av skadevirkninger. Og da er det ikke lenger spørsmål om dette er en bestemmelse som man bare skal smykke seg med og fortsatt ha i Grunnloven fordi den har vært der lenge, men om den rett og slett gjør mer skade enn gagn. Og vårt parti har altså kommet til at tiden er inne for å erstatte en bestemmelse som faktisk virker motproduktivt, og som ikke bidrar til å spre eiendom.